ord. 8. Hva er både en britisk by, et golfbegrep og et fangerom? Jeg pleier vel å være den som stiller spørsmålene, og så svarer fruen og jeg sammen. Da har jeg brettet sånn at det ikke går an å se svar. Det skal ikke være juks. For det er det med quiz, det er ikke lov å jukse. Jeg kan veldig lite golfterminologi. Jeg kan tee. Mm. Og green. Ja, og? Hull. Hull! Ja. Ja, hull! Det må jo være det. Ja, det må det. Jeg har abonnert på Klassekampen siden 1983. Altså, før så var det kanskje noe som hørte til en sånn liten sinnegruppe ute på venstre sida, og nå kjennes det som noe som kan samle. Man snakker med alle og sier, ja, dere vil ikke ha ulv der dere bor. Fortell mer. Ikke se på svaret, men du kan se på. Jeg tror vi trenger disse samlende prosjektene og noen møtesteder. Det er en god ting. Jeg tror Klassekampen har blitt det. Sånn, ok. Da var det sjakk. 19, E5, DXE, 5, 20, punktum, E5, LB, 7.